Takk, president. Dette er en enstemmig innstilling fra komiteen, og det er utmerket også fordi vi har fått frem også bredden i premissgrunnlaget for hvordan en slik granskningskommisjon, som vi støtter opprettelsen av, skal fungere i samspill med den mer ordinære etterforskningsvirksomheten som også skjer i saken. Jeg har ikke så mye å bemerke til den saklige fremstillingen fra komitéleder, som jeg slutter meg til. Men på et lite punkt, president, vil jeg anmelde en uenighet, og det gjelder vurderingen av at denne granskningskommisjonen ville ikke blitt noe av uten et ytre press fra organiserte. Det er ikke jeg så sikker på, fordi denne granskningen har en historikk i historien og i Stortingets egen granskningshistorie. Kan jo minne om fra denne plass at siden 1827 så har vi hatt 70 granskninger. Over 90% har vært kommisjoner oppnevnt av andre enn Stortinget, altså regjeringen. Noen tilfeller også fylkesmenn. Så ved 7 anledninger så er det Stortinget som har tatt dette skrittet. Og i 5 av disse tilfellene så har man også utstyrt med egne lovhjemler. Først og fremst for å kunne frita fra lovbestemt taushetsplikt. Da er jo selvfølgelig regelen den at det er bare Stortinget gjennom lov som kan gjøre. Men en av de granskningsgjenstandene vi har hatt før, en av de granskningskommisjonene vi har hatt før, gjelder jo nettopp Scandinavian Star. Og det er derfor jeg vil si at det er slik at hvis denne politiutredningen som nå pågår hadde konkludert med at det var større feil i den granskningsrapporten som Stortinget tidligere har fått i form av en NOU, så skulle det bare mangle at ikke det også ble rettet opp i Stortingets egne dokumenter. Og det forstod jeg også når vi hadde disse møtene som komitéleder viste til, var et gjennomgående ønske hos også de pårørende og etterlatte. Ellers, for de som er interessert i granskningskommisjonenes plass i vår forvaltning, så kan vi vise til NOU 2009, nummer 9. Og vi vil også da forutsette at granskningskommisjonen også har en arbeidsmetodikk, og at den følger de beste prinsippene i vår forvaltningsskikk. Og så er det riktig at vi også har vært inne på grenseflaten mot den pågående politiutredningen, og det mener jeg tatt vel vare på med den samstemte merknadene som nå ligger i saken, og som også vil være førende for presidentskapets videre utforming av mandatet. Jeg vil imidlertid også slutte med en påminning om at Stortinget kanskje har allerede gitt det største bidraget til at vi kan få frem det som er mulig med menneskelige krefter og få belyst om denne sterkt tragiske ulykken. Og det jeg da sikter til, det er at Stortinget gjorde en endring tidligere i sesjonen. Stortinget vedtok 17. mars i år en endring i straffeloven § 66 tredje ledd, der vi fjernet, eller Stortinget fjernet foreldelsesfristen for brudd på straffeloven § 148, også kalt mordbrandparagrafen. Denne lovendringen trådte i kraft 27. mars i år, og innebærer at et eventuelt straffbart forhold knyttet til Scandinavian Star-branden ikke lenger ville være foreldet etter 25 år, som ellers ville vært regelen, og som i dette tilfellet også kunne ha stengt for en effektiv straffeforfølgelse hvis politiutredningen gir grunnlag for det. Så da mener jeg at Stortinget har både fulgt opp ånden fra tidligere granskningskommisjoner. Jeg vil ikke snakke ned det arbeidet som er gjort,
men vi er interessert i å se om alle de opplysningene som Stortinget den gangen fikk seg forelagt og satte et godkjentstempel på ved sin behandling, om disse opplysningene fortsatt står seg i lys av ettertidens nye opplysninger, etterforskningsmetoder og ved den avgjørende og endelige politiutredningen som Riksadvokaten meget fortjenstfullt besluttet å iverksette 27. juni 2014.